Hva tenker du når du ser alle disse menneskene her som har lyst til at Liu Xiaobo skal bli løslatt? Hva jeg tenker da? Nei, jeg tenker at vi får håpe at Kina får demokrati. Hvorfor det? Hvorfor det? Nei, der, da blir folk lykkeligst og får brukt evnene sine best. Hva synes du, hva tenker du når du ser alle disse menneskene som har lyst til å løslatte Liu Xiaobo? Jeg tenker at det er ikke noe sak for Brønnøysund Avis. Men det faller ikke innenfor konseptet vårt.